Det faller på bakken. Mamma, jeg ble helt så svart her. Ja, det var noe fra Hvorfor er det bare en hvit, helt sånn kryttvit genser? Og så akkurat det sånn, så blir det. Kan du finne det? Ja! Bare ikke gå alt for nærme, så var det fint. Du fint. Kan du se det her fra Simon? Det var litt synd da, at det akkurat var mitt grense. Nå ser du litt som en fisk. Så fisk. Jeg er så bøy. Hvor ser du deg?